Hei alle sammen, hjertelig velkommen til en ny Minecraft-video. I denne videoen skal jeg rett og slett vise frem og gå gjennom min nye personlige rekord i Minecraft Speedruns, og som per dags dato tar meg til 461. plass på topplistene i verden, på verdens mest spilte spill og verdens mest speedrunnerspill. Hvis du har lyst til å se meg slå denne rekorden, så må du abonnere her på YouTube, fordi jeg streams hver eneste mandag og torsdag klokka 20.00, og du må gjerne også følge meg på Twitch, fordi hvis det ikke er mandag eller torsdag, så streamer jeg som oftest på Twitch. Så link i beskrivelsen for det. Men nok skravling, la oss heller se nøyaktig hvordan jeg runder Minecraft på 23 minutter. Velbekomme! Ok, så la oss gå gjennom dette runnet. La oss angripe det. Før vi starter, så vil jeg bare si at i starten av dette runnet så er det ikke lyd fra spillet, men det kommer når vi kommer oss inn neder og sånt. Og ja, her er runnet rett og slett. Det første vi starter med er at vi ikke ser noen ting som helst, fordi at vi måtte skru opp render distancen. Fordi på det runnet som jeg forsøkte før det her, så prøvde jeg å gjøre en strategi som vi faktisk kommer til å se senere i dette runnet, som er ganske avansert og ganske kult. Så sjekk ut, det er på en måte det siste vi gjør før vi drar til nedre, men før vi kan gjøre noe som helst, så trenger vi litt wood, sant? Selv om det er speedrun, så kan vi ikke liksom bare skippe forbi det første og kanskje viktigste i Minecraft, nemlig å slå på noen trær og skaffe oss litt grann ressurser. Det som er så kult med den stratten vi skal gjøre nå er at vanligvis kanskje når man ser speedrun så ser man ofte en landsby, sant? Og et lavabasseng og sånne ting. Nå kjører vi en strat som på speedrunning språket kalles for hypermodern, der vi rett og slett drar ut til sjøs og leter etter jern på havet. Og faktisk også en annen måte å komme seg ned på enn et lavabasseng, så dere skal snart få se det. Men det første vi ser etter er et skipsvrak, og jeg kommer til å speede opp på en del steder, klippe pitt litt her og der. Hvis du vil se hele runnet sånn rått, så ligger det en link nede i beskrivelsen. Men vi er ute etter et skipsvrak, og her finner vi et skipsvrak. Også til venstre for oss så er det et ocean monument. Som kan være ganske vanskelig å lute, men du skal få se en speedrunning-taktikk for å lute det. Vi får mer enn 9 jern. Jeg tror vi kan lage 11 jern til sammen, som er et perfekt antall, for da klarer vi å få alle tools og sånne ting. Fikk ikke så mye bra mat. Jeg hadde håpet på litt gullrøtter, for da hadde vi kunnet lage golden carrots senere i løpet av runnet, og det er basically en av de beste maten i Minecraft. Men vi får klare oss med 9 rotten flesh, og noe stewing, som er ganske søss, ikke sant? Among Us referanse, det er fantastisk, særlig et speedrun. Men ja, jeg tror vi har 4 stewinger som er litt søss. Vi får også tak i flint, endelig, tok litt lang tid. Og her er kanskje det første sånn misplayet med denne siden. Jeg skal ned til sjøs. Jeg tenkte først at jeg ikke egentlig brydde meg om dette momentet, så jeg bare loker ned i her og ser etter lava og prøver meg å komme inn i nedre med en eneste gang. Det visste jeg at det ikke var noe lava der. Jeg ble lurt av en mineshaft, så vet du hva? Jeg tenker, ok, frick it, hvorfor ikke? Jeg går for dette ocean monumentet, og det er derfor jeg skrur render distance min ned til 2 chunks, fordi da vet jeg nøyaktig. Hvis du vil ha en tutorial på det greiene, si fra i kommentarfeltet forresten, for det er ganske interessante strats, men jeg vet nøyaktig hvor jeg må gå her for å finne gullet. Eller, jeg vet ikke nøyaktig, men det er litt grann random, så jeg har gravd ned feil sted en gang, men sånn, det er 1 av 2-3 plasser som kommer til å være riktig. Og grunnen til at jeg tar 2 render distance er fordi da er ikke Elder Guardians loadet inn, og hvis ikke de er loadet inn, så kan ikke de gi meg, hva det heter, mining fatigue, sant, at jeg ikke kan mine. Jeg tok på pause litt der, jeg hørte vel på noe copyright av musikk, det er derfor det er mutet, så jeg justerte vel lyden eller noe sånt. Jeg kommer til å høre gamesound etterpå. Men da har vi rett og slett lootet et ocean monument. Sayonara, da kan vi si snakkes. Trenger ikke å deale med noen enemies eller noen ting, vi har jo nesten ikke armor eller noen ting, så jeg skrur opp render distance igjen. Her er også et annet sånn halvveis misplay. Altså, jeg gikk kanskje litt feil retning. Jeg visste jo ikke hvor jeg skulle hen for å komme til en magma ravine. Her har vi også gratis tennstål og et gullepple, så det kan jo komme godt med. Du vet at vi hadde ikke så mye mat fra før, så det kan komme godt med. Vi tar også med oss en ekstra gullblokk, som det er nøye.
Og så er det egentlig bare å lete etter en magma ravine. Altså ikke en lava pool, men et sted der vi ser at det kommer opp bobler og det er sånn magma-blokker under vann. Fordi da skal vi gjøre et til speedrunning-triks for å komme oss inn i nedre. Og omsider så finner vi det. Og da er det bare å dykke ned til havbunnen. For vi må komme oss nedre så kjapt som overhovedet mulig. Egentlig så skulle jeg ønske at jeg kunne være inne i nedre på helst under 6 minutter. Helst under 5 også. Men vet du hva? Vi får ta det. PB'en min fra før, altså min rekord, var ikke så utrolig bra at det gjorde noe. Så jeg tenkte, vet du hva? Det er fortsatt håp hvis vi finner en fortress. Her ser dere forresten måten man lager en portal. Den fiks ferdig. Nå er det bare å dra igjen neder. Nok en gang. Tutorial. Dere får si ifra. Men vi er i neder. På litt under 7 minutter. Nå bruker jeg enda en avansert strategi. Nede i høyre hjørne så ser du et kakediagram, og der kom det en blå del opp, som betyr at det er en spawner innenfor de chunksene som er loadet. Og det sier til meg at, vent litt, vi kan ha et fortress i nærheten. Så jeg crafter gullrustning for å være ekstra safe. Og kommer jeg og går egentlig, så fort som overhovedet mulig. Jeg leter litt rundt, så jeg klipper sånn bort, jeg vet ikke, 20 sekunder eller noe sånt. Men det tok ikke lang tid. Rett opp med portalen her. Oppe der, ser du fortresset? Det gjør du i hvert fall jeg. Her begynner jeg å bli ganske shaky. Jeg skulle hatt en sånn heart rate monitor. En sånn hjerterytme monitor for å se hvor panikk jeg får i løpet av dette rønnet. Jeg ser også to griser her som er helt perfekt. Alt går i tråd med den strategien som jeg bruker akkurat nå. Jeg skal bare få dem til å sitte i denne båten, fordi da kan de umulig despawne. Og bare gi dem gull, feed dem alt gullet, og så kan de trade samtidig som jeg er i fortress. Jeg har litt problemer med å få dem til å plukke opp gullet samtidig, begge to. Men vi får det til slutt. Hogge ned tre, det kan bli viktig senere. Og så den første søss-stuingen ga oss blindhet. Lag et skjold, viktig. Uten det skjoldet, så tror jeg ikke hadde overlevd her. Ja, kanskje, men for å være safe, det er best å lage et skjold når jeg kan det. Jeg har allerede fått perle, så de her er i humør. Men jeg vil være safe, jeg vil være forsiktig, og bare håpe at de gir meg trades. Og så er det bare å komme seg av gårde til fortresset, bruke litt blokka litt sen her. Det er litt vanskelig å navigere på soul sand, det går litt tregt. Jeg ser også at jeg er i den på en måte dårlige delen av fortresset, underdelen der spawnerne ikke befinner seg, så jeg må komme opp på et eller annet vis. Men jeg vet at jeg må opp trappene, og ja, det er nok en gang speedrun-strategier som gjør at jeg vet hvor jeg skal gå, for å sannsynligvis komme til den øvre delen. Følger de religiøst, selvfølgelig. Ja, skal vi ta litt netherwart, lage noen potions? Nei, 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 vi skal ta dragen uten noe mikmak. Skeleton bryr vi oss ikke om. Her er vi i den øvre delen. Blaze rods, la oss se om vi kan finne en spawner. Her har vi ikke bare en, men to spawnere. Og nå begynner runnet å bli enda mer seriøst. Nå må vi bare be om at vi please kan få bra drop rates. Det er 50% sjanse for at hver og en av disse blazene gir oss en flammestav. Eller, ja, jeg har Minecraft på norsk, så jeg tror det heter flammeskrømt. Så ja, språk er gøy. Ta Minecraft på norsk, folkens, det er veldig gøy. Grunnen til at jeg grav ut på en måte underdelen her, er fordi at da får blazene, altså flammeskrømtene, får større plass å spåne på, og det betyr at flere kan spåne. Der spåner det bare én, så det er jo veldig uflaks. Rydde inventoriet, også hvis du speedrunner, det er kanskje mitt største downfall, å klare å holde inventoriet ryddig, å klare å holde orden på inventorien, vanskelig. Men det er greit å bruke tida mens vi venter her på å gjøre det. Fordi her er det ikke noe vi har kontroll over. Det tar, ja, jeg er ganske irritert her for at jeg ikke spawner. Det er random. Det spawner fra, basically, det kan spawne i løpet av 10 sekunder, og det kan spawne i løpet av 40 sekunder. Så jeg var veldig unlucky med spawn rates, men drop rates tror jeg var ganske heldig med, for der spawner jeg jo bare to. Men drop rates mener jeg var ganske, ganske heldig med. Så nå skrur jeg på gamesounden, så hurra, nå kan dere høre meg puste og PC, samtidig, nei, ikke så mye ASMR. Nok en gang! Spawn 1! Men jeg har 6 rods, jeg har vært heldig med drop rates, her ser jeg også 2 til, og tenker at, ok, for å være safe, så skal jeg få med meg 7, og håpe at en av de her dropper, hvis ikke så må jeg bare dra, gå balls deep. Kødder du, det har jeg ikke sett før nå, men den blazen der droppa faktisk
en blaze rod, men jeg tok den ikke med meg. 200 IQ plays, jeg ville spille balls i tydeligvis. Ok, den er god. Da er det bare å komme seg av sted. Det var derfor jeg stussa på det. Jeg lurte på hvorfor det hadde skjedd noe rart. Jeg mente liksom på at jeg hadde 7, men jeg hadde bare 6. Ok, nå kan vi konsentrere oss om tradesene. Nå kan vi gå tilbake til grisene. De er ferdige å trade alt gullet. Det ser ut som jeg har mer enn nok perle. Og string, som også er minst like viktig. Jeg har 1,5 stack med string. Det er mer enn nok, for det er det vi skal bruke for å lage senger. Og de som vet, de vet, men dere kommer til å få se hva vi skal bruke sengene til senere. Ta med båten, det er også livsviktig. Noen gang prøve å holde litt styr på inventory. Her innser at jeg har bare 12. Eller jeg hadde bare 6 blaze rods. Så jeg, her var jeg litt forvirret, men jeg tenkte go, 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 vi må bare kjøre på. Ingen tid å miste. Vi har fortsatt nesten ikke noe mat, men vi er ute av Nether allerede. Og nå begynner dette runnet å bli enda mer seriøst. Nå er det bare å komme seg til strongholdet som så raskt som overhovedet mulig. Jeg har tatt med båten. Nå skal jeg bare finne ut retningen til strongholdet. For strongholdet kommer til å være ganske langt unna spawn. Men det at vi er på havet er også en del av denne stratten som er så bra. Fordi at hvis du har en village, sant? Og du drar inn neder og kommer tilbake, så må du liksom løpe på land og ha masse mat og sånne ting. Her fikk vi litt grann mat, noe søsstuing, og vi kan bare sette av gårde. Vi trenger ikke å bry oss om mat, hvis det er hav hele veien, selvfølgelig. Nå ser vi et svært fjell her, så det er jo litt kjipt. Men vi vet at vi må, i hvert fall sånn, jeg vet ikke, 1000-1400 blokker minimum, stoppe litt på den øya her, for å sove, crafte senger og sånne ting. Fordi jeg innser at, ok, dette kan bli en lang reise, hvis det er land her borte, så kommer jeg til å trenge mat. Og derfor vil jeg at det skal være dag, og også fordi, åpenbare grunner, jeg vil ikke bli skutt av en skeleton og dø når dette runnet ser så bra ut. Så nå er det egentlig bare å komme seg til strongholdet. Jeg ser dette fjellet, men jeg har så lyst til å unngå det fjellet, så jeg kjører rundt, eller kjører, det heter vel ro. Ror veldig raskt, dobbel hastighet til og med. Jeg ser at koordinatene mine er sånn 800 blokker fra spawnen nå, så jeg må i hvert fall dobbelt så langt. Men hvis det bare kan holde seg sånn her, hvis det bare kan holde seg til vann hele veien, så er jeg happy. Men nå ser jeg at dette plutselig er blind vei igjen, så jeg kaster en perle til, bare for å være sikker på vinkelen, at jeg drar riktig retning, og yes, det gjør jeg. Dessverre så må jeg på land, her har jeg ikke noe valg. Men det går greit, jeg tenker at det får så være, det er fortsatt 10 minutter igjen, over 10 minutter til min forrige PB, så dette er et helt insane run. Heldigvis var det noen griser her også, så jeg plukket dem opp. Det gjør også at jeg kan kaste noen perle. 7 svinekoteletter. Er veldig bra. Jeg prøver å starte en skogbrann her, jeg vet ikke helt hvorfor. Men da er det bare å komme seg av sted, kaste noen perle. Nå er vi ordentlig på vei mot strongholdet på ekte. Og det blir ikke verre, fordi jeg finner hav på nytt igjen. Det var bare en liten øy med noen trær og noen greier. Det var ikke en svær skog som man måtte komme igjennom. Neida, vi er på havet. Og her, altså, her begynner jeg å frike ut. Fordi jeg skjønner at, ok, dette strongholdet her kommer mest sannsynlig til å kunne vises fra havet. Og det gjør det selvfølgelig mye enklere å finne ut akkurat hvor strongholdet er, for selvfølgelig, hvis du kan se det rett foran deg, så vet du hvor det er, sant? Jeg er ikke blind. Jeg har jo kommet ut av nedre og greier på under 20 minutter, så åpenbart ikke blind. Så jeg ser, jeg er desperat nå, jeg ser etter strongholdet. Jeg tenker at det kommer til å lime seg til en kyst her. Ser noen delfiner, vurderer å ta dem, men jeg tenker, jeg vet hva, jeg vil ha oversikt. Og boom. Der ser vi det. Det er strongholdet, det kan ikke være noe annet. Det er firkanter, det er ikke noen naturlig generasjon av blokker. Jeg ror litt forbi det faktisk, fordi jeg ser ikke portalrommet, som er dit vi, ja, vil til slutt, til syvende og sist. Men jeg tenker, jeg kan ikke waste mer tid her. Jeg ser ikke portalrommet, da må jeg bare komme meg inn i strongholdet, og så klarer jeg å navigere meg fram til portalrommet, forhåpentligvis. Og da må jeg tilbake til starting staircasen først, så jeg navigerer meg inn dit, følger de dørene som på en måte går innover. Her er vi ved starten av strongholdet, så da må vi prøve å navigere oss herfra. Jeg vet også at jeg mest sannsynlig vil gå nedover, siden portalrommet ikke vistes fra overflaten. Så tenker jeg, ok, hvis veien går nedover her, så er det større sannsynlighet for at jeg finner på portalrommet. Hei edderkopp, vi bryr oss ikke om deg. Jeg ser lys her nede, så tenker jeg, please, please, please. Nei, enda et bibliotek. Ok, da vet jeg, jeg skal gå tilbake. For nå har jeg støtt på 2 bibliotek, så da kan det ikke være denne veien. Så her også, litt grann time loss, men fortsatt veldig, veldig, veldig bra tid. Eller sett en blokk der for å liksom vite at, ok, jeg skal ikke dit. De andre veiene her er jo bare vann, så jeg er litt sånn, her har jeg litt grann panikk fordi at, ja, jeg prøver også å lete etter skjulte ganger og sånn, men det er jo bare vann her, så jeg tenker sånn, har jeg løpt forbi det? Så ser jeg ned her,
den veien har jeg ikke sett. Så jeg tenker det må være denne veien. Sannelig er portalrommet her. Det er tre øyer i portalen, så vi kan komme oss inn. Og nå er det bare dragen som gjenstår. Vi er inne i end. Klokka står på under 22 minutter. Den lille klokka som er øverst er faktisk den som på en måte gjelder. Og for referanse så kan dere tenke dere at den klokka er omtrent 30-40 sekunder mindre. Altså denne, ja. Den er basically på 21.30 nå. Fantastisk bruk av en enderperle der. Her er nervene i høyspenn, folkens. Det er bare dragen igjen. Jeg har alt som skal til. Jeg har nok mat. Det eneste måten jeg kan dø her er hvis jeg ser på en enderman eller gjør noe tullete. Eller at jeg ikke klarer å ta dragen med sengen jeg har. Men jeg tenker, det her må jo bare gå. Det her må jo bare gå. Og håper jo at denne dragen skal gå ned mot midten og purge ganske kjapt. For det er jeg også avhengig av. Jeg vil jo ikke gå glipp av det heller, fordi at jeg er jo på en helt insane tid. Altså, det er snakk om å knuse rekorden min, som fra før var 26, nesten 27 minutter. Det er snakk om å knuse rekorden med typ 5 minutter. Altså, det er ganske insane, så her er jeg utrolig nervøs. Og må bare prøve å puste, men samtidig klare å holde meg fokusert. Please, drage. Bare purge. Vær snill. Nå ser jeg dragen går mot den motsatte siden, og i speedrunning så er det sånn at når dragen snurrer rundt det tårnet som er på motsatt siden der du står, da er den klar for å purge. Så nå kaster jeg en perle inn mot midten, nå er jeg ganske sikker på, nå kommer dragen til å purge. Det er meg mot dragen. Det er nå det skjer, nå er den på vei ned. Hold pusten, jeg skal la dere få høre, hold på å si, den siste fighten og min reaksjon. Kommer jeg til å klare det? Kom an. Jep, GG. Det var ikke noe særlig mer kommentar enn det egentlig. Det var ikke noe mer jeg trengte å si. Jeg skulle gjerne ha brølt og jublet og sånt, men det var midt på natta. Så jeg vil ikke vekke noen, for å si det sånn. Men 23.54 real time, 23.19.10 er liksom den tellende in-game-tida. Og vi har basically rundet Minecraft på 23 minutter og 19 sekunder. Det gjør meg til sånn topp 450 i verden på verdens mest spilte spill. Også verdens mest speedrunna spill. Så med det vil jeg egentlig bare si tusen takk for at du så på. Si ifra om du vil ha en slags nybegynner-tutorial og tips og triks om speedrunning egentlig generelt. Om du vil ha mer speedrunning-content og mer Minecraft, si ifra. Men for denne gang så sier jeg tusen takk for maten.